Jeg heter Kristoffer Kjølberg, og jeg er leder av CKJ Media, som tar for seg for alle typer film- og redigeringsoppdrag, som alt fra bryllup til dåp, til foredrag, konferanser, seminarer, kortfilmer, spillfilmer, dokumentarfilmer eller nyheter osv. osv. Jeg er utdannet filmviter, men jeg har også en bred erfaring innenfor mediefag generelt. Jeg har en bachelorgrad fra Høgskolen i Hedmark, avdeling Rena, som er da innenfor digital medieproduksjon. Fra Rena har jeg da opparbeidet meg en bred erfaring innenfor foto. Jeg har jobbet med både digitalt og analogt. Jeg har også jobbet på mørkerom og med fremkalling av foto. Jeg har også en bred erfaring jeg har også jobbet med radio under studiene mine, og med journalistikk. Jeg har jobbet med 3D-modellering og animasjon. Men hovedfokuset i studiet har alltid vært film. Dette er da snakk om alt fra manuskriving, regi, redigering, filming, lyssetting osv. I løpet av bachelortiden på Rena så tok jeg også et semester ved Edith Cowan University of Western Australia, som ligger i Perth. Der tok jeg en del teoretiske og praktiske filmfag, som for eksempel Advanced Video Production, Scriptwriting, Short Film. Jeg har også tatt emnet Psychology, Psychoanalysis and Cinema, som går ut på hvordan ideer og teorier fra psykologien og psykoanalysen blir representert i filmer. Jeg har også tatt emnet Screen Evolution, som fokuserer på eksperimentell og kunstfilm, og alternative plattformer å vise film på. Jeg hadde også praksisplass på TV Romerike, hvor jeg jobbet som videojournalist og klipper. Jeg jobbet også en del frivillig når jeg studerte ved Rena. Jeg var bartender, teknisk ansvarlig og ordensvakt ved biblioteket Pub og Scene, som da var studentenes utested. Jeg jobbet også med UKA-TV, og jeg var også med på å arrangere Rena Filmfestival. Etter jeg var ferdig på Rena, begynte jeg da på Lillehammer, hvor jeg tok en bachelor innenfor film- og fjernsynsvitenskap. Dette var da en mer teoretisk retning enn det jeg hadde tatt tidligere. Her lærte jeg blant annet hvordan filmbransjen er organisert både i Norge og i utlandet. Det samme gjelder også fjernsynsbransjen. Og jeg har også gått gjennom filmhistorie og også diverse filmteoretiske emner. Etter at jeg ble ferdig med bachelor, bestemte jeg meg bare for å fortsette, bare gå hele løpet ut. Under masteren så har jeg hatt emner som for eksempel historiografi, som går ut på hvordan man forsker på historie. Jeg har også hatt metodefag og teorifag spesifikt for film og humaniora. Min masteroppgave handler om utviklingen av den norske filmsensuren, og hvilken rolle den har spilt i samfunnet, og hvilken rolle den spiller i dag. Det går da fra kinoloven 1913 til medietilsynet. Jeg snakker også om filmer som er totalforbudte også i dag, og den nye beskyttelsesloven og de nye aldersgrensene. Akkurat som ved Rena så er jeg også aktiv i studentsamfunnet ved siden av studiene. Jeg har blant annet vært leder av Spillsamfunnet, som er en studentgruppe som har som hovedmål å sosialisere studentene gjennom spill. Det vil si alt fra brettspill, tv-spill, kortspill og så videre. Og gjennom dette vervet har jeg da opparbeidet meg erfaring med å budsjettere og regnskap, designe plakater, flyers, stå på stand, og også planlegge og arrangere diverse arrangementer. Så vi hadde da blant annet faste samlinger for våre medlemmer, som vi kalte for After School Gaming, hvor folk kunne komme etter det var ferdig med forelesninger og spille spill, alt fra TV-spill og brettspill og så videre. Men vi hadde også et arrangement som vi holdt 2 ganger i løpet av et semester, som vi kalte for Gaming Night, hvor alle var invitert, alle som var interessert. Dette var da 18-årsgrense, fordi det ble holdt på studentenes utested, hvor det da også ble solgt alkohol. Det vi gjorde var at vi satte opp diverse konsoler og bord klare til brettspill, så folk kunne komme da og kjøpe noe godt i baren, og så sette seg ned og spille og ha det gøy. I tillegg til Spillsamfunnet så var jeg også ganske aktiv innenfor filmklubben, men jeg var aldri med i styret, fordi det var mer enn nok å gjøre i Spillsamfunnet. Men jeg prøvde å være tilgjengelig hvis du trengte litt ekstra hjelp. Jeg var blant annet frivillig under den norske studentfilmfestivalen,
hvor jeg jobbet som teknisk ansvarlig. Det vil si jeg skrudde filmene av og på, hadde ansvaret for lys og lyd i salen. Dette var da litt om meg. Hvis du trenger noe filmet eller redigert, så er det bare å gå til CKJ Media for mer informasjon. Og så, ja, ta kontakt.